Ja, hei. Dette er Rune Fardal. Jeg står her med Frode Omdal og Tonje Omdal. Vi er i Stavanger, og i morgen så skulle jo da politiet, eller Frode skulle møte i retten, fordi han var stevnet av politiet for å ha vært hardhendt mot to private fra en institusjon som kom klokken ett om natten og skulle hente en jente som var hos dere. Ja. Nå viser det seg at politiet har bommet litt, fordi den paragrafen som de brukte mot deg, den gjelder offentlige ansatte. Og da du fortalte dere at dette var private ansatte, så gjorde de om egentlig hele siktelsen. Stemmer ikke? Jo, da trakk de seg. Da tok de saken. Ja. Ja. Da handlet de saken og ville ikke gå lenger med den. Nei. Foreløpig da. Ja. Det spørs om statsadvokaten godtar den henleggelsen til politiet. Ja, men de trakk saken, så det blir ikke noe rettssak i morgen. Nei, Nei. De gjør ikke det. Kanskje du kan fortelle litt, fordi at her er det altså to ansatte fra en privat institusjon som kommer hjem til deg klokka ett om natta og skal hente en jente som er på besøk hos Tonje, ikke sant? Ja. Ja. Fortell litt, fordi det siktelsen handler om, det er hvordan du ber de forlate eiendommen. Ja, det har seg jo sånn at i politiforklaringen til Camilla og Theodor, ja. Den er jo ikke helt sann samferdige da. For hadde det vært sånn som disse her forteller, ja, så hadde det blitt veldig rart opp trappa, ja, hos meg. For vi kan jo vise dere et bilde av den aktuelle trappen. Altså her ser dere trappen. Og legg merke til de hvite veggene på hver side av trappen. Situasjonen var vel egentlig litt sånn som vi står her nå, hvor du hadde en person på hver side av deg? Ja, jeg hadde Camilla på høyre side og, ja, Theodor på min venstre side. Ja. Der de påstår at jeg skal ha vært voldsomme med dem. Ja. Opp denne opp trappen. Den trange trappa egentlig, ja, opp der. Ja. Der en Camilla påstår at jeg har skjøvner veldig hardt på skuldrene, sånn at hun mistet fotfester. Ok. Og datt bakover. Ja. Og på min venstre side så påstår jo Theodor, ja, at han snuffler. Men heldigvis så klarte han å ta fatt i rekkverket, ja, som ikke finnes da. Ja. Så som dere sikkert så, det er det rekkverket han nevner som ikke finnes. Men videre opp denne trappen så sier jo Theodor på min venstre side at han kan se at det klyper Camilla på Camillas høyre side. Ja. Det er omtrent der hvor Tonje står nå. Ja. Så du skulle også klart å ta rundt Tonje, på yttersiden av Tonje, og så kløpte den der. Opp i ribbeina, ja. Opp i ribbeina, ja. Gjennom den tjukke vinterjakken. Den kan vi kanskje vise et bilde av, fordi det er en ganske, kraftig jakke hun har på seg. Så det var gjennom den hun da skulle ha blitt kløpet, påstår hun. I ribbeina, ja. I ribbeina, ja. Ja. Samtidig så kjenner jo Theodor at han blir kløpet i armen da. Ja. Og det blir da på min venstre side, ytterside her egentlig. Ja, han går på venstre side, så jeg må jo være nok så lenge i armene for å nå rundt til... Ja, du har også tatt på min ytterside og
Tonjes ytterside samtidig. Ja, stemmer. Ja. Så videre opp gjennom denne trappa da, så påstår det jo at Camilla på min høyre side, hun dette jo bakover. Ja. Og når vi kommer opp til trappa, opp på toppen, så påstår jo Camilla at jeg har skutt Theodor 2-3 ganger. Mens Theodor påstår at jeg skudde 5-6 ganger. Ja. Men han sier likevel at jeg skudde Camilla 2-3 ganger opp trappa. Men han, jeg skudde nok ikke noe mer enn det. Nei. Så du, sånn som de forteller, har skjøvet de opp trappen for å vise de bort fra eiendommen. Ja. Og de er fra privat selskap, så de har ikke noe lovlig hjemmel for å komme hverken inn på eiendom eller noe som helst. Ja, og grunnen til at jeg ba dem om å forlate eiendommen, det var fordi at de begynte å herje på døra. Ja. Etter først å ha snakket med Tonje og jentungen. Mm. Mm. Så etterpå så begynner de å herje på døra og skrike klokka 1 på natta. De lager støy og bråk, altså, ja. Rett og slett på utsida. Og det var da jeg gikk ut og spurte om de kunne forlate eiendommen. Ja. Og deretter så lager de jo kan man si, mye ut av det da i politiforklaringen da. Ja. Så de konstruerer en fortelling i ettertid, de. Ja. Som egentlig ikke henger på greip, hverken med det som finnes av rekkverk eller andre ting. Nei, de påstår jo også at de har sett hun her jentungen gjennom vinduet da, ja. I glassdøra. Ja. Noe som også lar seg heller ikke gjøre da, for det går ikke an å se gjennom det glassvinduet. Det er sånn kulørt glass som ikke du kan se skart igjennom det. Ja. Ja. Så det går heller ikke, så rekkeverket stemmer ikke. Dine lange armer kan umulig ha gjort det de påstår. De kan ikke ha sett inn der de påstår. De konstruerer bare en usann historie, egentlig. Ja, det går mye tror, nesten føltes, mener og husker, fryktet, og de ser også syner. Ja. Det siste Camilla sier da i politiforklaringen er jo at hun, det eneste hun husker, ja. Det er at hun snakket kun med ungdommen. Noe mer enn det husker hun ikke etter hendelsen. Nei. Hun må jo ha snakket med deg da. Når du skal ha gledet deg bort fra eiendommen? Ja, det kunne jeg ikke huske helt på slutten. Jeg husker bare at du snakket med ungen. Okay. Ungdommen, og det skulle jo til å si det samme, så at du har fått sjokk da. Ja. Ja, altså, og dette er altså egentlig den saken som skulle opp for retten i morgen. Det var det. Som de nå, i går var det vel? Du fikk beskjed om at de trekker saken. Ja. Ja. Det stemmer da. Ja. Ja, sånn gikk det med politiets forsøk på å stevne Frode Omdal for retten for å ha bortvist to private fra sin egen eiendom. Det er jo ganske tydelig at politiet ikke har mye å fare med, og vi kan vel egentlig være enige om at de prøver bare å skremme dere videre. Alt tyder på det at det er for å ta Tonje, så skal de ta meg, ja. Først for å skremme Tonje. Ja. For Tonje, denne, skal vi se, hvis jeg tar frem den trappen her igjen. Denne trappen har vi jo sett på mange av de videoene hvor politiet kommer ned trappen og skal forkynne et eller annet til deg 18 ganger. Ja, det har jo vært i forbindelse med besøksforbud. Ja. Og jeg tror to av de besøksforbudet som de har forsynt i løpet av de mange årene har vært på grunn av den institusjonen som det er snakk om her. Ja. Ja, ja. Ja, vi kan vel da konkludere med at det gikk ikke så greit for politiet og institusjonen denne gang. Ikke denne gangen, nei. Nei, så får vi se hva de koker sammen til neste gang. Kanskje, ja. Kanskje bedre lykke neste gang da. Ja.
Bedre lykke neste gang. Vi er klare til å ta imot. Ja. Ok, da har dere fått en liten oppsummering av hva saken i Stavanger tingrett skulle handlet om, men som det ikke ble noe av. Så får vi se da hva politiet gjør neste gang. Min oppfordring er vel kanskje at de slutter å trakassere både Tonje og Frode, og heller fokusere på litt viktigere ting. Det er sikkert andre ting å gjøre her i Stavanger.